bak oss da. Som nye superstarspår Østring, Ogdal og Brenten. Får vi se om Pyman får til bedre start nå? Ja da! Kommer han så går det. Og han ser han Østring. Han legger seg ut på vinteren. 3, 4, 5 meter med basmatt nå. I forhold til hvordan banen var før. Den har første kvalomgangen, og så er det en nye svelg som går ut i alternativsporet. Best omgangstid altså, han kjører Østreng 3-0-2-4.